Ку-ку. Au. Varför är jag agro? Vet det är. Nej, jag får inte target då, fuck. Varför må du stå inne i mig? Där kan du lypa. Åh, jag älskar glamour-gren, alltså fy fan. Där släpper jag sån kedlig hjälp på mig hela tiden. Nå, typisk. Ja. Inte ta den där i fälla. Ja, hårstycke. Horhuset? Jeg er hjemme. Ja, hvor skal ikke være en annen sånn da? Horhuset? Hvorfor da? Hvorfor på horhuset? Alle vil på horhuset. Jeg har fått litt oppått i det du spiller egentlig. Jeg skal redigere ferdig en video. Så kan jeg se en ting da. Det fortsatt er det. Ja, for å komme noe, da. Da får jeg se. Da får jeg se om jeg er ferdig til, da. Hæ? Horhuset? Ja, horhuset? Horhuset? Det er noen standard jeg og pappa bruker å si. Jeg skjønner det, da. Ja, det er han, det er bare han jeg bruker å si, da. Det var lenge siden jeg har vært på Arcanisten min, altså fy faen. Det er så gøy, vet du, at jeg får tre klasser når jeg får den til en 30. Da får jeg summon roll, da kan jeg summonere ting. Som skal angripe for meg, det er awesome. Nei, jeg har Shane bonus igjen nå. Ah, bonus ekstra, ja. Ekstra mer bonus, nå har jeg 250. Når den er med, så har jeg 225%. Prøvs at jeg er med også, da får du mer også. Åh? Ja, du får mer hvis du er folk i party. Åh. Nei, jeg vil ikke ha jellyfish. Den er sånn, da. Den bruker opp bagspacen min. Da får du selge den, da. Ja. Nice. Hva? Packen er så fort. Nei. Men faen, jeg rekker jo aldri kalles til noen ting, jeg. What? Det er et agro. Jeg vet ikke så ille. Neida. Jeg skal være fullt mulig å klare dette her. Ja da. Så det var vi. Neida, bare healeren healer, så. Nei, Jelly sitte. Han må få opp at man kaster AO igjen. Åh, Karm, ikke bil. Hæ? Nei, jeg bare går til bar, satt jeg, for det er veit ettergår. Da har du en flaks uten klarer det, altså. Ja, jeg fyller full HP, jeg. Ja, du bare står der, du. Ja. Nå er ingen healer. Døren.
Hvor er du nå? Jeg er på vei. Jeg har heal, faktisk. Er det sånn at jeg kan få bruk for det? Ja da, ta på fort deg. Ja, jeg er snart der. Ja da. Hva faen, du fikk at du håper, du? Ja, jeg bygde potion, jeg. Jeg gjorde det bare for å vite at, du kan heale. Heal da! Ja, da slapp av nå. Og Jogge healer jeg mye, da. Faen. Du, just... vi er pro... Det er jeg som er prost her, da. Nei, jeg prøvest, jeg overlevde, Var ikke riktig? Coco Power Ranger! This is our ranger! Jeg er ikke tank her! Ja, men han er ikke helt sikker på hvordan han skal tanke, vet du, han bruker ikke flash. Jeg har ikke sett han brukt flash én gang. Ja, og når jeg spilte tank, det var spennende, da. Men flash, det er jo noe du får i Class Quest, da, kanskje? Det kan jeg sjekke etterpå. Jeg vet bare at du får det, og at du får det, i hvert fall. Det var ikke hit vi kunne, nei. Du, nå er jeg helt natt borte. Så var det, Dregen. Bassen er her. Ja, ho. Hei, hei. Så klart, så er jeg agro. Oi, fy faen, jeg tok halve åpen med. Åh. Jeg skal akkurat da si at den skal kaste Protect, og så gjorde den det akkurat i det jeg skrev det. Ja, jeg levela, uten at jeg visste det. Jeg gjorde det også. Allerede? Faen, Jugge levela jeg fort, da. Jeg levela jeg også. Å, nice. Nå tar jeg ikke Geralt Day, tror jeg. Jo, det er det. Du kan bruke det hvis du har lyst. Hvor er det? Det står loot helt nederst på høyre. Ja, så klart. Jeg er nidar ned. Du trengte den. Ja. Er ikke ned, tror jeg? Ja, du gjorde det. Ja, det er det som er... What? Faen begynte loot på utet alle veier. Egentlig så burde jeg ha den her. Hva skal du lese for oss i dag, he? Ja, jeg skal lese et lite eventyr. Ja, les! Tim! Det var en gang en diger fjert. Ja, det var en gang en liten fjert, og så skjønner den jævla fjerten da. Ja! Det var veldig genialt. Det var en gang en liten, sa jeg en kjempe. En kjempefjert. Det var en kjempefjørt. Det var en kjempefjørt. Det var en kjempefjørtefjørt. Jeg dødte så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Værs. Det var en kjempefjørt. Jeg dødte så hardt jeg trodde jeg skulle blø.
Du har hørt den før? Ja! Jeg gjør ikke noe, for jeg gjør ikke skit ennå. Jeg dritt så hardt at nabogutten mistet alle lua. Da dritt hardt, altså. Det var kjempebørst, det var en kjempebørst. Jeg dreit så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempebørst, det var en kjempebørst. Jeg dreit så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Nå kan jeg ikke gjøre skit ennå. Det var en kjempebæsj. Det var en kjempebæsj. Jeg dreit så hardt at nabogutten mistet lua. Det er, vi har en særhumor. Hæ? Vi har en særhumor. Å, fy faen. Er ikke det bra? Bare bra? Nei, feil vei. Hæ? Nei, ja. Ja, jeg visste jo ikke råden. Nei, sikker på at det er riktig verre. Ja, for den man øker den. Det var en kjempebørs. Det var en kjempebørs. Det var så hardt at Kane følte på nesten og skiter rett gjennom nåsen. Du hadde litt hardt, altså, hvis du skiter gjennom nåsen. Nei. Litt så hardt at det vil ikke komme ut, det kommer helt endre veien. Det kommer oppover. Venter seg Felpe og venter seg Felge på god ro. Og, opps. Jeg bare, ja. Ikke gjør dette en gang til. Jo da! Captain Morgan Gay. Ah, BRB, ja. Mm. Jo, han gikk faktisk med en gang. Jeg healer han bare, så det funker som heal, jo. Ja. Jo, gud, er det lett for nå. Ja. La meg bruke limit break på bossen, forresten. Sånn at jeg vet ikke at jeg har limit break, da? Du må ta det fra... fra skillboarden, fra på P. Skillboardet? Skills and threats, eller hva faen det heter. Action and threats, heter det. Trykk på P. Ja, og så... finner du limit break, det er bildet av to sverd. Og så er den oransje røv. Hvor står den da? På første siden. Ja, der, ja. Det er vi DPS'er som bruker det når det går bra, liksom. Åh? Jo, bare for å gjøre kampen kortere. Er det noen som sier meg at jeg kjente å levele to ganger? Ja, det er det samme her, en og til. Nei, fart! Vi vil ikke si oss neddansere. Nei, jeg vet. Ok, kanskje vente til han har pullet først. Hvis du ser det begynner å boble på disse greiene, da må vi plukke noen. På... nesten rundt her. Og lyset det. Du ser det står noe unnatural ripples. Ja.
Vi må ta dem hvis de begynner å boble og sånn. Åja. Eller hvis båsen bobler, mener jeg det var. Da bobler jeg. Jeg vet ikke, det bobler oppe alle. Nei. Tar du det andre, så tar jeg den i. Ok, det var bare to til dem, ja. Oi, au. Vi har vært rege. Ta Adden først, du. Vi må ta den før det, så kommer jeg til å gjøre de helt helpete for oss. Det bobler! Nice. Jeg bobler på den siste, og tanken reagerer litt. Nei, jeg rakk ikke! Nei, jeg skjønte det. Det var ikke så mye rakk i akkurat. Da lurer jeg på hvordan limit breaken funker på Arcanist, altså det skal bli spennende å prøve. Jeg gjør det nå, jeg. Oi, dette blir heftig. Følg meg nå. Åh, nice. Var det shit? Ja. Jokke tok det mye damage, da. Adden bare står der, da. Ja, at jeg glemte på tre andre, da. Ja, jeg tok damage av bossen i stedet. Jeg tar dem ganske fort. Jeg solo jo, den ene er lett, så da. Nei. Føles sånn. Det er fordi jeg kom etter det, vet du. Nå bare drar vi bossen, så driter vi resten. Det kunne vi jo gjort uansett, men ja, ja. Ja, du levelet 17. Det gjorde ikke jeg. Jo, det gjorde jeg da. Det står ikke at jeg levelet 17. Jo, der ja.